여보세요. 오랜만. Hvordan står det til, folkens? Velkommen. Skal vi få med bilde her òg, kanskje? Jaggu. Der var han, der var han, der var han. Skal vi bare dobbeltsjekke at mobiltaletuten ikke begynner å jamre midt under sendinga, så er vi på G. Hvordan går det der ute i den store verden? Svein var nummer én i dag. Krypto-Ole, Erlend er her, Daniel er her. Full fyr. Hvem andre er vi har med her i dag, da? Lag litt kaos i chatten. Jeg veit iallfall at kaffekoppen er med. Det er veldig viktig. Og den nå skal jeg huske det. Jeg pleier å brenne meg noe jævlig hver gang. Nå vet vi at den er varm. Joakim er med. Velkommen, velkommen, hele gjengen. 50 karer og kvinner på plass. Stine er på plass. Velkommen. Ronny er på plass. Martin er på plass. Thomas, selvfølgelig. Kløfta må være representert. Nå mangler vi bare Odda. Kanskje Odda har forsovet seg. Ok. Hei, hei, hei. Ja, har det vært en bra kryptodag, eller har det vært en dårlig kryptodag for folket? Der kom Helge, der kom Helge. Odd er på plass. Da kan vi starte, kan vi ikke det? Sånn som Oi. Tommy tar et ær på luken, ja. Nydelig, nydelig, nydelig. Ja, åssen Er det noen som har sjekka prisene ofte i dag, eller? Oi, oi, oi. Har hatt dårlig kryptodag. Fortsatt litt minus. Ja, vi får tåle litt. Tåle litt svineri på skogen. Er det svenskene pleier å si? Man kan ikke vinne jevnt. Er det ikke noe som heter det? Ja, ok. Vi får starte. Jeg har litt dårlig nyhet til Arash. Fordi jeg må bare ta med sånn før jeg glemmer det helt. Ja, Espen XRP er på hugget. Den er på hugget. Jeg skal bare sånn liten heads up til dere hvis dere ikke har fått det med det. Det er jo ikke alle som er og trader på Binance, men Binance er altså verdens største exchange. Og i morgen så lager de sikkert litt kaos i kryptovalutaverdenen. Det pleier som regel å bli litt kaos hver gang Binance gjør noe vedlikehold. Så det er bare å holde på hatten. Hold på hatten når det blåser i morgen. De skal holde på i 2 timer. Hvis at du har noen veldig kreative longs eller leverage-greier på gang her, så sier de at du vil bli unaffected, da, men altså at du ikke blir berørt. Men du veit at i det øyeblikket du skrur av krana på spotmarkedet, så skjer det spennende ting. Så hvis du ikke har en veldig god margin på futuren din eller shorten eller longen eller hva du har, så hold på hatten, hold på hatten. Da er det sagt. Yngve er på plass. Nydelig. Velkommen, velkommen. Der dinger vi snart 100, gitt. Herre min hatt, som dere står på her. Det er bra, altså. Det er helt sjukt, helt sjukt. Så bare husk på i morgen klokka 2. UTC 02 AM UTC. Universal Time Zone. Så da fikk vi liksom Da fikk vi ut steamen på den. Åssen står det til egentlig med han derre store Jeg så på Binance Coin i dag. Sto på noe fælt en stund, og så gjorde den ikke det lenger. Oi. Og skal vi se. Vi har denne her 50 dagers moving average til alle dere som er helt nye. Velkommen, forresten. Og til alle dere som har vært inne og allerede herja på Vipsen. Stor kudos til dere også. Joakim, ser jeg der. Var i hvert fall, jeg tror det var førstemann.
helt rått, Joakim. Da blir det stol, slik at ikke baken blir flat her. Sitter jo her på en sånn IKEA kjøkkenstol. Det er nesten som å sitte i kjerka. Ja, Ingve, jeg så den du hadde sendt en melding om wallet. Vi skal se om vi klarer å klemme inn det greiene der. Hvordan lage en wallet desentralisert? Ja, Kristian er på, og Bård er her. Ja, nå tror jeg vi starter. Nå er vi 100 pers også. Da bare gønner vi på. Yes. 50 dagers moving average, den har vi pratet litt om. Den er jo liksom en sånn en støttepilar i ja, hvert fall for meg og hvordan jeg ser på bitcoin. Og stort sett når den har vært innom der, så blir det full fres og action. Så vi har vært innom her og stanger opp på 60K. Ja, dere som har vært med her, kjenner historien. Det har vært litt plunder da, med å komme gjennom 60K, fordi at det er en sånn en psykisk barriere. Og så er det selvfølgelig mange som har kjøpt seg inn tidlig, som har sett det som en sånn fin flekk å ta profitt på. Ikke alle er som Bård, som bare holder og holder og holder. Eller Helge da, fra Oda. Han også bare holder og holder og holder. Blåser litt, så sitter de bare og holder på hatten. Anyway, vi brøyt jo i hvert fall igjennom da, og så da var jo egentlig alltid en god stemning, og jeg sa jo det at vi skal ikke se bort ifra det at vi har kommet ned igjen under rett under 60K, og så teste at liksom det var støtte, for han har liksom 1, 2, 3, 4, 5 dager over, og så var vi nede her og tenkte jo det her. Her var vi liksom ferdig med de greiene der. Men hva skjedde da, folkens? Jo da, vi fikk gårsdagens ordentlig en på snørra. Masse kjedelige nyheter, og noen av dem var jo ikke nyheter engang. Og noen av dem var ikke noe særlig nyheter å ha med seg engang. Strømbrudd i Kina, sånn hele haug med minere gikk nedom hjem, og så bare. Er det noen som sitter og har leverage på sine trades? Og så begynner ting å slå den ene, og så er det dominoeffekt, da. Så nå er vi faktisk, og jeg sa jo det i går, at jeg hadde jo håpa på at vi skulle få en closure på 50 dagers moving average, og det gjorde vi. Det gjorde vi. Men så har vi sklidd litt under. Og da blir ting litt sånn. Ok, da må vi spole tilbake og se når har vi egentlig vært under 50 dagers moving average. Da må vi litt tilbake i tid. Da må vi litt tilbake i tid. Vi hadde en sånn en altså vi er helt tilbake til sommeren, altså. Hvor vi drev og krangla med å komme oss over 10K og var helt sikre på at det nå var god jul og stemning. Og så var det ikke det likevel. Og så tok det ganske god stund, altså. Eller god stund. Det tok oss 14 dager da, å klatre ut av gørra. Så det ble 14 dager hvor vi holdt på hatten. Men det viktigste da, av alt da, det er jo at hvis man da dollar cost average kjøper kryptovaluta, og ikke bare måker alt inn med en gang vi kom over 60K, at nå blir det julaften og rett opp resten av året. Så hadde du nok noen svette dager da. Vi hadde 14 dager her hvor vi lå binga under. Kommer vi til å være så lenge under nå? Nei, jeg tror ikke det, men jeg tror vi får en rød dag til i morgen. Særlig hvis da Binance begynner å tulle og herje litt også. Og det er veldig, veldig av og på her, altså. Veldig av og på. Jeg ser det her nede på MacD-en at ok, nå kjører vi. Nei, det gjør vi ikke. Så kjører vi. Nei, det gjør vi ikke. Og så kjører. Nei, det gjør vi ikke. Så dere som driver og dollar cost average, eller dollar average cost, kjøper dere inn, så er dette her egentlig god mulighet til å kjøpe seg inn. Hvis det er noen som tror det, at det liksom jepp, det var den runden med kryptovaluta for 2021, så den er jeg ikke enig i. Så
Jeg tipper at nå må vi ta bort noen av disse her grønne linjene her igjen, og så må vi tegne dem opp på nytt. Ja, vi kan egentlig begynne med han her kameraten der. Den psykologiske grensen her på 60K, den har jeg lyst til å holde der, og så hvor langt tilbake skal vi gå nå? Vi kan prøve oss Skal vi se, Alexander har joina oss. Nydelig, nydelig. Over 100 og oi, 120 pers på plass. Helt gull, helt gull. Vipsen koker allerede. Akkurat sånn det skal være. Jeg tror kanskje vi kan Nei, den treffer ikke noe særlig godt, den der heller. Vi prøver en Skal vi prøve Sist tok vi 3 måneder, så kan vi prøve den her, da. Vi prøver på nytt å dra en ny strek med riktig farge, så blir det bra. Nå får jeg ikke tjukke, jeg må ha litt tjukkere. Litt tjukkere, sånn der. Så dere ser det. Kan jeg strekke den Her er det sånn med sånne der nybegynnere. Det er sånn. Sånn, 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 sånn. Vi legger den ut sånn. Så jeg håper det at vi klarer å holde denne trendlinja her nå. Det håper jeg inderlig. Hvis ikke så tar det veldig lang tid før vi klarer å bryte over 60K igjen. Ikke det at toget er kjørt, men det er bare så kjedelig hvis du ser på røde candlesticks. Ikke sant, Werner? Arash liker ikke Arash liker ikke røde candlesticks. Det er ikke noe altså Det som er så greia, da, at det er ikke noe god stemning å begynne å shorte eller noe sånne magiske greier. Det holder til dollar cost average. Og jeg ser jo det at på volum her når det gjelder salg, så er det et ganske høyt press nå. Det er noen da som ikke har fått med seg hva som skjedde på søndagen, og som nå plutselig vipper opp eller fredagen. Ikke har fått med seg noe av det her, og vipper opp, og så bare oh shit, nå må vi selge. Så det er iallfall ikke min Det er ikke min syn på saken, iallfall. Så hva dere gjør, det må jo selvfølgelig bestemme selv, men dollar cost average. Klarer du å hamstre opp en bag her nå i denne turen her, så er det billig. Billig, billig, billig. Vi har jo også denne stock to flow-charten som sier at hva var det vi fant ut? Det? Slutten av mai, begynnelsen av juni? At det var plausible, eller fullt mulig, å ha 100 000 på bitcoin. Og den toppen tror jeg blir verre å bryte, men den kommer jo gjennom den også. Så det Ja, Siv, det her er sånn du vokser nerver. Du vokser nerver på dette her. Ja, vær nede, om du ser om det er 620 eller om det er 620.000, så det gjør nesten like vondt uansett. Så det er BTC. Bitcoin. Vi tar som vanlig tar vi en titt på Ethereum også. USD, bare treffer en riktig sånn. Zoomer ut. Egentlig litt av den samme historien. 50-dagers moving average. Over, under, over, under. Stanga opp under 2K, 2K, og brøt igjennom. Fikk støtte. Så sa jeg vel det at vi skal nok ikke se bort fra at vi treffer 21 dagers moving average som ligger her. Den sa jeg i går. Og den ligger vi på nå. Der så får vi se åssen vi kan faktisk her også synke helt ned til 2000 en gang til. Altså det er i hvert fall med det scenarioet. Så det er akkurat nå. Ja, det er det røde, det grønne, bror. Det er helt riktig. Det er helt riktig. Så det er bare å holde på hatten, is i magen, og så i det lange løp så skal nok det her gå helt fint. Det er min mening. Det er mange som har blitt skuffa av at ikke fisen på Ethereum har gått noe særlig mer enn det. Og der er det ikke noen sånn umiddelbar løsning før uti til sommeren. Så der var den. BNB derimot, den hadde litt bedre dag. Starta i hvert fall ut sterk og klar. Jeg har ikke sett på nå i de siste 6 timene, men jeg bare registrerte meg det at vi var nedenom 21 dagers moving average og kom raskt opp derifra.
Og så har vi en grønn en. Så bean me er foreløpig i grønn. Så Thomas, ikke kødd med candlesticken her nå, ok? Nei, jeg kan godt si det. Altså, vi så her i går at salgsvolumet hadde sank, da, ikke sant? Det ble mindre og mindre. Og nå ser det ut som at kjøpevolumet kommer tilbake igjen, da. Ser ut som at folk ser på BNB. Hvis at det nå De som panikkselger seg ut av bitcoin og ethereum, de casher ikke ut. Nei da, de finner noe annet å putte penga i. Og der tror jeg nok BNB står høyt på lista. Fordi den har jobba ganske hardt. Det er min hypotese, i hvert fall. Det er min hypotese. Men hvis vi hadde tegna opp en trendlinje her også, så ligger vi under trendlinja. Altså, det gjør vi. Så sånn er det med den saken. Ja, vi skal prate opp ADA litt, og skal vi se den på charten, eller? Ja, Kristian har en teori der om at det er BNB og Binance sin stablecoin BUSD som kanskje er safe haven i disse her. Det blir iallfall i morgen når Binance Nå må jeg ha kaffe. Skål. I hvert fall i morgen når Binance skrur av krana i et par timer, så vil dere se mye rart. I hvert fall hvis dere er sånn nede på 15 minutter og timers chart. Det er den biten. Se der, Thomas Lindseth. Glenn, velkommen forresten. Velkommen, velkommen. Vi er alltid glad for nye. Det har altså Når vi sier nye medlemmer, det har rent på noe helt infernalsk med nye medlemmer. Og det er jo helt sinnssykt bra. Jeg ser at mange av dere OGs, krypto mennesker som har invitert en hel haug med folk. Så det er Ja, Lukas, hva er de tre faste? Nei, det er sånn man kan jo, det er jo 5000 et eller annet ish kryptovaluta coins i sirkulasjon i skrivende stund. Det her er liksom mynta litt på de som har lyst til å lære noe. Så kjører jeg en stream hver dag, da. Klokka 8. I ca. en time. Og da tar jeg med meg liksom de coinsa som det er minst volatilitet i, og som kan si har høyest market cap. Da, og da er det bitcoin, ethereum og BNB i siste runde. Nå sitter faktisk noen sitter og filosoferer om at det kanskje BNB nå, pga. at den har hatt litt medfart, kanskje BNB klarer å flippe ethereum på coin market cap-charten. Altså den totale verdien av coinen ut ifra antall coins i sirkulasjon. Svein Ove er på hugget. Velkommen, velkommen. Så det er Så sånn er det med den siden. Tommy, når du sier der, altså Er det lurt å selge og så liksom nå og så vente til at barnet starter opp igjen? Det er ikke noe fasit her, for det er ikke den der slå begge veier. Greiene er bare at bevegelsene er så mye mer raskere da, enn Det er iallfall min erfaring. Når Binance eller noen av disse store exchangene tar en liten pause i bakken, så er det ikke volumet der lenger. Så det er årsaken til at vi kommer til å se litt opp og ned. Så det. Joakim har lyst til å se på VeChain. Ja, vi kan ta en titt. Men vi skal ta ADA er jo her på Det har jeg faktisk ikke sett på. Vi ser åssen det ser ut for den. Oi, oi, oi. Jeg ser borte på kløfta, så holder de godt på hatten nå, i hvert fall. Eller åssen er det på kløfta? Den her var jo Så er det sånn For dere som er nye, da, så
Market cap, det sier jo noe om prisen. Og jo mindre market cap du har, altså si, kjøp-salg, jo mer brutal blir bevegelsen da. Så borte på kløfta så har du måttet svelge, altså nå tar jeg ikke, nå tar jeg toppene. Men sånn hyfsatt, men der har det vært en ordentlig 31 grei, hvis vi heldigvis har ikke, candlen har jo ikke stengt, det er lukket, altså det er ikke så ille, men det ser ille ut. Så kudos hvis folket på kløfta har klart å holde på Cardano og coinsa sine nå i disse dager. Men samme som du ser her, 50 dagers moving average, så kan jeg egentlig bruke den på den her også, altså. Den er faktisk faktisk gyldig. Selv om det blir litt mer shady når det er lavere market cap. Skal vi se, det husker jeg ikke hvor, skal vi se hvor ADA ligger på market cap nå. Hvor ligger den hen på lista? Cardano nummer 7, ja. Da har vi Dogecoin da, herre min hatt. Dette er helt unreal, helt unreal. Nå er det altså, jeg vet at Atle ikke kommer til å like dette her, men det er faktisk en mulighet for nå at Dogecoin kan klatre over XRP Ripple. Altså hadde noen spurt meg for 3 måneder siden, så hadde jeg, den hadde vi ikke sett komme. Jeg vil bare sende en stor takk til Elon Musk og gjengen. Oi, oi. Steffen, du lurer på hvorfor prisen på MiraX mot andre exchanger er litt forskjellig. Det er hovedsakelig, vi kan ta med, vi sier tre hovedårsaker. For det første, MiraX er en liten exchange, så der er det et helt annet type volum, kjøpere og selgere. Og så er det en annen ting, og det er at siden MiraX er liten, så er det nødt til å gjøre påslag på prisen. Altså i stedet for sånn som Binance, de er så store, så de kan bare ta markedsprisen. Og da tar de bare fien for selve transaksjonen, mens disse her små exchangene, de må ta i litt ekstra for å overleve. Og hva er vel ikke bedre da enn å pakke det inn i i et lite påslag på kjøp- og salgprisen. Og så har du en kannen til i hatten, og den skal jeg ta bare til litt mer kaffe. Er det mange som drikker kaffe i dag? Eller er det noen som allerede tar seg en pils? Jeg kan jo spørre i chatten da, vi har jo en del glupe folk inne her. Hva tror du er den siste årsaken til at det er prisforskjell på exchanger? Nå skal vi se om det er noen som tar en råsjans og tør å gjette. Så er det bare å si fra. Stefan går i tenkeboksen, og Glenn har gått i tenkeboksen. Tenker. Ja, det er helt riktig, Thomas. Helt riktig. Førstemann. Der har vi en veksling til norsk, eller krona mot dollar. Det er den siste kaninen. Det er ikke helt avgjørende, men på noen dager så kan det faktisk utgjøre en veksling. Det er årsaken til at du har prisforskjeller. Altså, det er jo liksom litt kult å se at det er faktisk at prisforskjeller innad i Norge også. Og der er det, begynner å komme på sånne ting som driftsutgifter og hvor mye de trenger for å få butikken til å gå rundt da. Så det kan volume helt riktig. Så se på, vi var jo inne om å titte på NBX i går. Den
Jeg vet ikke hvordan de ligger an i forhold på pris i forhold til Mirax. Er det noen som kan gidder å sjekke i chatten? Gå og se på nbx.com versus Mirax. Hadde vært litt morsomt da. Ta bitcoin for eksempel. Hva sier Google? Det. 462. Skal vi se. Men i alle fall tilbake mens dere sjekker ut den der, så i hvert fall tilbake til Cardano. Det er bunnsolid prosjekt, det er ikke det. Nummer 7 på markedet. Jeg tror den kommer til å klatre høyere også. Så når Dodge jeg vil nok tro det at Dodge faller under 1-1 på sikt, men det er noe sånt. Når det gjelder charten, så veldig volatil, veldig opp og ned. Det kan hende at du får en sånn som du ser her nå. At vi får en ny en sånn, altså. At vi får en Men jeg tror vi skal klare å Det hadde vært veldig godt å kunne si at det ligger over 50 dagers moving average. Og så Det er nesten forferdelig rart, men jeg har ikke sett noen snakke om XRP i kveld. Ingen som ingen, Ikke noe fremsnakk av XRP på chatten i dag, altså. Ålreit. Nei, men du har Har vi VeChain, da? VeChain. Justin, det er klokka Hva blir det? AM, after midnight. Blir det klokka UTC 02 AM UTC. Europe. Var det ikke det jeg sa? Ok. Så det blir i morgen klokka 4, da. Eller i natt. I natt klokka 4. Ja, Glenn, billigere. Det er du får i hvert fall markedspris også til Orkelen, ja. Det er markedspris i hvert fall. Og så er det litt mindre fis, da. Det er det. Det er det. Theodor melder XRP 4% opp. Nice. Altså, det skal litt til, da, ikke sant, å prøve å slå Binance på pris. De er så gigantiske og har så sjukt volum. Altså, hvis du bare ser nedi hjørnet her, ikke sant? Hver gang du ser en sånn en ny linje kommer, så har Binance tjent noen kroner. Hva vil det være? Sist jeg hørte, så 400 millioner ish i kvartalet i overskudd. I overskudd, ja. De holder på, de holder på. Yes. VeChain, her har vi en logistikk Jeg kaller det bare logistikk-coin. Logistikk-coin har gått noe alvorlig i det siste. Så for dere som sitter på den, så den dippen her, den var jo veldig liten i forhold til hva du ser på Ethereum og veldig, veldig mange andre coins. Så det eneste som er litt bekymringsverdig med denne her, er at nå er vi langt høyt over både 10 dager og 21 dagers moving average. Så det kan hende at det kommer noen kalde dager for dere som sitter på VeChain. Men det er fundamentalt i prosjektet, så er det ingenting forandra. Og hvis du dollar cost går inn, så er det bare sånne røde pinner som her. Det er et svært eget tilbudsskilt. Det er jevnt volum, jevnt. Det er veldig jevnt da, hele veien bortover hele på volumet. Hadde en skikkelig selloff 17. Den var ganske god. Ellers ikke så veldig mye spennende å melde der, altså. Nå ser jeg bare på 1 times chart. 4 timers chart bør vel egentlig si noe av det samme. Og det gjør den. That it do.
Vi skal dra på litt seinere med litt mer sånne her kreative ting. Du kan få sånne her indikator her oppe. Bollinger Bands, for eksempel. Da ser man jo det at det følger har gått litt over, sklir ned til senter, og så er det opp igjen. Holder øvre kant, nå har han også holdt øvre kant og hatt noen skikkelig lange sticks over, så det kan hende at det her var begynnelsen på en liten runde ned igjen for Beachain. Men det er ikke noe grunn til panikk selv. Skal vi se. Ja, Robert, jeg skal ikke kimse av det. XRP, kommer de helskinna igjennom denne rettssaken, så noe som det nesten for hver dag som går, så gjør de noen stikk. Ja, Christian, var det M Iota? Iota? Ioa. Her har vi hatt en nordmann i setet. Ta bort den der bowlingen. Bowlinger. Den hadde Oi, se på den der. Den der var litt kul. Den har jeg lyst til å se litt nærmere på. Holy moly. Jeg ser deg når du har en sånn her stick som Cancelling nesten ikke har noe kropp i det hele tatt, og så har den en skikkelig lang hale, og gjerne begge veier, da. Da må det ha vært et eller annet spennende som har skjedd. Jeg har ikke fått med meg noe på nyhetsbildet rundt Iota, men det er jo en coin som har trava, og den var jo langt tilbake i tid. De begynte jo liksom i utforbakken i dag, ikke sant? Men jeg har likevel holdt på hatten og holdt på stimen. Og du ser jo det at volumet nå, det er jo mye, mye, mye høyere enn det det var før. I back in the days. Når det virkelig kokte her, hva hadde de her da? 4, 2 2,5 million. 4, 6. Og nå er det liksom 40, 35. Så det er sunn utvikling, sunn utvikling, utvikling. Og jeg ser ikke noe i veien for at den her skal ha noe mer oppside. Jeg ville kanskje sett at den i hvert fall komme seg en tur innom 21 dagers moving average. Det er alltid litt friskt, for det er ikke så høy market cap på IOTA. Det var den. Ja, det er babyen til David, det der. Martin lurer på når blir Gedditcoin lansert? Ja, det vet jeg ikke. Og det er vel egentlig ingen som vet 2000%, men det er iallfall Den kommer, den kommer. Glenn, om det er vanlig å selge en sånn dip? Nei, altså hele clouet da er at når du får sånne her badass røde candlesticks som det her, så da er det jo bare å ha titaniumbjeller og så legge chipsa på bordet og kjøpe seg opp. Altså, jeg sier at det å prøve liksom å time ultimate low her og kjøpe der og så nei, nå går den så høyt. Det er helt umulig å time. Altså, det er helt umulig å time. Så det som lønner seg, det er sånn dollar cost average. Hvis du kjøper La oss si du kjøper to ganger i måneden, eller om det er én gang i uka for 500 kroner, da, for sånn. Hvis det er budsjettet ditt. Så kjøper du mandagen uavhengig av pris. Og så kommer neste mandag, så kjøper du uavhengig av pris. Og så kommer mandagen etter der igjen, så kjøper du uavhengig av pris. Og sånn holder det på. Og det som da skjer, er det at det er gjennomsnittsprisen din på dine kjøp den blir veldig da kan fort da bli lavere enn 50 dagers moving average. Så når du da får en sånn skikkelig dipp sånn som det her, så sitter du der og bare chiller og bare ikke noe stress der. At mesteparten av coina jeg har kjøpt, det er jo ei pluss. Så
Så da slipper folk å svette. Det er mange som gjør den her feilen. Kommer nå inn i kryptovaluta med fulle mugger, og de skal ta igjen, da. For at naboen nedi gata, han kjøpte sin bitcoin i sommerferien i fjor. Og så kommer du litt sånn seint innpå i februartider og skal ta igjen det naboen har tjent. Da blir det feil. Ja, man må jo trade selvfølgelig etter lommeboka. Så man skal ikke legge mer inn i kryptovaluta enn det du er, i hvert fall. Altså, jeg sier ikke, altså, det er mange som sier at ikke legge inn mer enn det du er villig til å tape. Så sier jeg ok, ja. Men det er veldig liten sjanse for at IOTA i morgen tidlig står i null. Sjansen for at bitcoin står i 1000 dollar om 14 dager, altså, det er mulig, it's plausible, men nei. Det sitter så mange store karer med lommeboka klar og skal handle hvis de ser noen sånne sinnssyke opportunities. Og det handler egentlig mer om det fundamentale, ikke sant? IOTA, ikke sant? IoT-devices, at de ikke kan snakke sammen, de har en blokkjede. Det er informasjon som ikke kan køddes med, sammen med bitcoin. Den lagrer egentlig, på godt norsk, kjøpekraft. Altså, den bevarer kjøpekraft. Nei, der kom jo Roger også. Velkommen, faktisk. Her har vi en kar som må spole langt tilbake litt. Nå er ferdig. Nei, altså, ikke prøv å så ape inn. Vi kaller det jo ape inn, da. Hvis at du har bare måker inn 200 000 i bitcoin på 60K idet han brøyt igjennom. Da får du noen kalde dager, og det som er det enda verre, da. Hvis du først driter deg ut én gang, da, og bare måker inn, ikke sant, med 100 000 på bitcoin når den bikka 60 000. Så når den da tar turen nedenom 50 dagers moving average, da, ikke sant, så får du helt panikk og bare oh my god, nå har jeg tapt 30 000 på bare 2 dager. Nei, her er det bare å redde stumpene, så selger folk, ikke sant. Og det er da du har tapt penga. Ikke mens du som på bare charten står at du har lavere verdi på porteføljen. Den lavere verdien blir ikke realisert før du selger. Så det. Yes. Ja, det var nok om chart. Så skal vi ta litt en titt på hva som rører seg. Vi kommer tilbake til barnet. Vi skal kjøpe en coin. Er det noen som har en forslag på, du vet, en coin vi skal kjøpe? Så må dere bare chille den i chatten nå hvis du mener det er en eller annen coin som kanskje ikke har pumpa ennå, eller som viser bedre resultater her inne på Binance. Og nei, jeg vil ikke se en eller annen moon, altså et eller annet coin. Den har jeg ikke lyst til å se. Roger er først ute med XRP. XLM. XLM, ja. Ja, Stellar. XRP må kjøpes. Ion. BTT. Ja, ok, vi skal gå inn og se, da. Men i hvert fall, vi får ta for oss litt news, så kan vi egentlig begynne borti her, da. Og det er at borti England, rett over dammen her, skrått over Danmark, så har de våkna til live nå, og de skal nå De har satt ned en sånn CBDC. Det var veldig Central Bank Digital Currency Task Force. Som nå skal begynne å titte på digital valuta i England også. Det er god stemning. Får vi se om vi kanskje får en digital pund. Det hadde jo vært noe. Hva tror dere? Ja. Det er i hvert fall Det er god stemning. Jeg venter bare på at Norge nå, at sentralbanken kommer og slår i bordet at vi skal få digital norsk krone. Slik at vi klarer å henge med vår søte bror over grensa i Sverige. De er jo langt framme. De er langt framme. Helge chiller Monero.
Stian i Radic, den er vel ikke på banen hans, tror jeg. Robin kom med en interessant en. Wink, den liker jeg også. Holoshane også, eller Holo. Annie, ja. Sil. Her kommer hele porteføljen til Kryptovaluta Norge fram, i hvert fall. Ravencoin, Litecoin. Spennende, spennende. I hvert fall så kan vi jo gå videre. Vi har jo en kar her inne i... Nå husker jeg selvfølgelig ikke hva han heter, da. Hva heter han igjen? Kanskje hvis jeg leser aktivt, jeg kan få se. Vi har en kar som faktisk har sammenligner, da. Aksjer, eller indeksfond, da. Mot kryptovaluta, og han var ute og oppdaterte den i dag. Han går da faktisk ut og kjøper, da, ikke sant? For en fast sum hver mandag. Åssen var det her, da? Det var iallfall en eller annen dag i uka, og så har han en blogg på det. Se bitcoin, selv om vi har hatt litt rødt nå i det siste. Så både bitcoin, Ethereum og Polkadot tar for Eneste på børs er vel Nordnet indeksfond global. Jeg er ikke god på aksjer også, men jeg bare ser det at kryptovaluta i hvert fall holder god trinn med den med den gode, gamle, tradisjonelle børsen. Teta, vi har Tron, TRX, MDT, Digibyte. Digibyte er faktisk litt interessant. Nå har jeg tatt en liten Hivy-øyekroken. Mirror Protocol. Den er vel ikke på Binance her nå, da. CKB. Ja. Jeg følger med, jeg følger med. Stine har har sin favoritt der. DGB. Skal vi se. Nyheter, nyheter, nyheter. Dette er for dere som er på hugget på Ripple. Så har du en ny en som ikke er så fryktelig gammel. Kom i dag tidlig. Ting og tang bikker mer og mer imot da, at XRP ikke er en security som det amerikanske finanstilsynet påstår. Og så er jeg på Messenger i dag, så har jeg hatt full rulle med hva i all verden den nye sjefen for det amerikanske finanstilsynet kan, om han kan gjøre noe, eller om han er villig til å gjøre noe. Og så er jeg det er mange som spør hva jeg tror. Og så, det er klart at han kunne jo sikkert tatt en skikkelig breial sjefsavgjørelse og bare sagt hei. Altså, Gary Gensler, da, nye chairman, bare sier ta en sjefsavgjørelse og bare nei, nå trekker vi hele greia. Altså, han kunne ha gjort det, men du skjønner at det er litt når du er på det nivået der, så det er veldig mye politikk i de greiene der. Og jeg tror egentlig sånn karrieremessig at han hadde bare Ja, han kunne bare tatt tauet rundt halsen, altså sånn karrieremessig, hvis han gjør det. Og så er det en annen side av saken her, og det er det at du vet, lovverket, vet du, som blir brukt, det går tilbake til 1933, ikke sant? Så det kan nok være både i amerikanske myndigheter, og ikke minst Dette er bare min teori, altså ikke minst det amerikanske finanstilsynet. Og kryptovalutaverden, at det faktisk blir gått opp en juridisk linje her nå som At liksom vi får Det er ikke sikkert at den saken her er over engang når det her kan bli Supreme Court, det her, altså. Og hvis det gjør det, så legger de nemlig en rettesnor, skjønner du, for resten av kryptovalutaverdenen. Og da er vi inne på det her med regulering, og det er akkurat det vi trenger. Kryptovalutaen, den det er jo helt ville vesten og full Texas, ikke sant? Så regulering i sånn sammenheng er bra, altså. Det er i hvert fall det er min mening.
Vi får se. Det er i hvert fall fryktelig spennende å følge med. Og hver gang Ripple drar et lodd, så ser du prisen bare gå rett i himmel. Så hver gang amerikanske finanstilsynet trekker et lodd, så stuper den. Så der kommer det til å være veldig mye opp og ned framover. Så det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Ja, så har vi eToro, da, som drar en liten Coinbase, jeg kan jo kalle det det. Nå skal de også gå på børs. Bare glem det. Hvis du er vant med aksjehandel og synes det er stress, så får du Ja, det er, altså, jeg har sagt det mange ganger. Altså, hvis du går det Det kan det går veldig mye mer opp og ned. Klassisk worst trade. Nå er ikke jeg så god på de greiene der, men det må være gørr kjedelig i forhold til kryptovaluta. I hvert fall eToro, de gutta er ganske store. De skal prøve å komme seg ut på De skal komme på børs. Og det kommer nok til å bli et riktig stort ståhei. Det er i hvert fall helt sikkert. Det skal bli spennende å se hva de her blir prisa til i forhold til Coinbase. Veldig spennende, veldig spennende. Her tør jeg ikke å gjette engang, faktisk. Ellers så ja, vi må en tur innom Dogecoin. Litt gode nyheter og litt dårlige nyheter. Altså, når det er sagt, så jeg må på det sterkeste si det at jeg kan ikke anbefale Dogecoin som et investeringsobjekt. Altså, hva er nå det? Jo, det er noe du kjøper i dag og kanskje kan selge om 5 år med fortjeneste. Hvis vi går det inn i Hvis vi kan ta en sånn grov linje at det er en investering, så kan man ikke gjøre det med Dogecoin, for det er rett og slett det blir trykt opp så himmelsk mange nye coins, da. Og nå går ikke det bare ut på markedet sånn, det går jo til minerne. De har jo sin egen blockchain og sånt nå, men den hypen som er nå, da, i kryptovalutaverden, den er ganske grov, altså. Skikkelig grov. Og det som er enda mer grovt, det er det at det er 5 lommebøker som sitter på ca. 40% av all supply. Og den dagen de finner ut at nei, nå selger vi, gutter. Da er det bare å holde på hatten. Da er det bare å holde på hatten. Også en litt sånn interessant sak. Og det har det ligget litt grann sånn i kulissene, er at det kanskje Coinbase nå, du vet, Binance, de har sin egen coin. BNB. Uniswap, de har sin egen coin. Uni. SushiSwap har sin egen. Det er sushi. Qcoin har sin egen. OneInch har sin egen. Masse, de fleste sånne exchanger har sin egen coin, og som gir benefits, da, ikke sant? Nå er spørsmålet: klarer Coinbase å hoste opp en egen kanskje det blir en syntetisk coin som gir benefits på Coinbase? Det er vel mye som bikker i den retningen, vil jeg tro. De hadde jo en ICO en gang i tiden, de også. Sør-Korea lei av at penga renner ut av bygda. Times Magazine, de tar imot betaling i bitcoin nå. Så da veit vi i hvert fall det. Vi kan kjøpe Tesla og abonnement på Times Magazine. Nei, det er mange andre ting du kan bruke bitcoin til, altså. Men det er litt kult å se at en sånn stor sak som de her faktisk tar imot bitcoin. Og så var det egentlig dagens mest overraskende nyhet, faktisk. Den kom faktisk fra Kina. Lurer på hva i all verden de har holdt på med Holdt på i helga, holdt jeg på å si. Fordi det kom altså ut sentralt fra Kina at de så at
at de så på kryptovaluta som et alternativt investeringsobjekt. Og det var litt interessant. Kina har jo vært veldig av og på når det gjelder kryptovaluta. Og de kom jo farende med sin egen digitale yuan også. Det var et veldig interessant utspill. Veldig interessant. Line, vil du kjøpe Polkadot, ja? Ja. Ellers, jeg har ikke fanget opp noe sånn super, super interessant på Twitter i dag heller for den vanlige mannen i gata, altså. Hvis jeg skal melde om et eller annet som er litt sånn spennende, men det her er litt sånn next level da, altså det blir her, det her er, nå snakker vi brukernivå medium i kryptovaluta. Det er nemlig en veldig kjent utvikler som heter André Kronje. Han sitter med fire prosjekter. Fire prosjekter klare for lansering. Så det skal bli fryktelig spennende å se hva som skjer der. Og så er den da, ja, hvordan går det med Chainlink? Chainlink Army. Er det noen som har... Glenn Robert lurer på, hva er det en stablecoin kan brukes til? Ja, vi har litt grann forskjellige stablecoins. Vi har en som heter DAI, som er backet opp av kryptovaluta. En av de små, og så har vi en av de store, som heter USDT. Du ser her, hvis du ser her, så nå er vi trader med LINK versus USDT, altså det er parret her. Og det er et selskap som heter Tether Inc. De har en sabla stor bankkonto som de tar imot dollar eller andre verdier, hvis det skal være litt sånn patentlig. Og når de gjør det, så utsteder de en token som representerer en dollar. Og på samme måte så har du DAI. De har altså en stor digge wallet med x antall bitcoin, x antall ditt og datt, forskjellige coins. Og så utsteder de en DAI. Og denne her, skjønner du, når du har en USD Tether for eksempel da, på når den blir mintet og laget til, så kan du sende den på blokkjeden frem og tilbake. Det er det vi egentlig, det er det vi egentlig bruker den til. Så la oss si du kanskje går ut av, la oss si at ok, nå skal jeg ta profit, eller nå synes jeg at det ting har gått så langt ned, så nå selger jeg meg ut. Så her har du liksom muligheten til å selge deg inn i noen forskjellige, og de som da er pegget mot, du har euro, kan godt kalle det en stablecoin det også. Ja, Pax er også en stablecoin, BUSD, Binance sin, Coinbase har USDC, og så har vi en håndfull andre også. Det er en coin som skal være backet opp av ekte verdier da. Og det som er litt, den mest interessante oppi det her er jo egentlig DAI da, for at den er jo backet opp av kryptovaluta, så i det øyeblikket, la oss si, hvis du, og den er laget av folket, altså du kan putte dine egne kronasjer inn og være likviditet på DAI, og så er det sånn at når prisen på, hvis det har blitt vanvittig etterspørsel etter DAI, så selger de litt av baggen sin, og hvis det blir fryktelig mange som skal selge ut og veksle inn i euro for eksempel, så blir det kjøper opp. Og dette er en smart kontrakt som gjør, og det er litt sånn kult. Det er liksom ikke sånn som USDT, det er en firma. Ok, så de har vel til gode, altså de har vært igjen med rettsak, og de har vist fra masse papirer, og det er, ja, vi har de pengene eller tilsvarende verdier, da. Men det store, store spørsmålet er jo bare disse her stablecoins som ikke er i kryptovaluta, da, som ikke er en smart kontrakt, så er jo sånn det
Billionkronerspørsmålet er jo bare, sitter de faktisk med det, eller er det bare bombus? Mens stablecoin, som går i kryptovaluta, som er en smart kontrakt, der er det matematisk sikra. Stine, hva er den beste stablecoin? Man kan si hvilken coin er det som er den beste, og så er det neste spørsmålet, hvem er mest anvendelig? Og der er det ingen vinnere. Personlig så mener jeg at DAI er den beste. Det er liksom the real deal for oss som har hengt med i gamet en stund. Da er du iallfall ikke så eksponert hvis at en eller annen stablecoin skulle gå ad undas. USD Tether er jo den største og den mest anerkjente, og etter der så kommer vel Binance sin og Coinbase. Coinbase sin er jo også for så vidt veldig bra. Altså hvis du tenker sånn med tanke på innsyn og regulering og ting blir fulgt opp og gjort ordentlig, så er jo egentlig Coinbase sin bedre enn US Tether, for å si det sånn. Så det Ja, det er mange par. Altså, se en link nå, så du ser på Binance nå, så kan du veksle inn og ut i euro også. Og så er det litt kult at alle disse her stablecoinsa, de følger en sånn token standard, f.eks. på Ethereum-kjeden, så den kan du legge på, du kan legge dem på cold storage hvis du vil det. Hvis du tror at banken din er ferdig, så kan du kan putte sparepengene dine i ditt eget hvelv. For dere som er helt nye, så høres sikkert dette her helt speisa ut, men ja, det er noe sånn gjør. Vet du hva jeg sitter og funderer på? Jeg har lyst til å sjekke Jeg skal sjekke Polkadot. Jeg må se på charten på den. Den så billig ut, den. Oi, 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 oi. Den så billig ut, den. Hvem var det som foreslo den? Det var Line, da. Det var Line som foreslo Polkadotten. Ok, nå skal vi bare ta På søndag her så gjorde vi en greie. Og det var det at vi brukte kjapp oppfrisking, ja, til dere som er helt nye. Jeg har jo vist oppsettet som jeg har. For å komme inn på trade etter hva jeg mener. Jeg har ikke funnet så mye annet som er billigere. Jeg har hørt rykter om nå at S-banken faktisk ikke er så halvgæren, den heller. Men i hvert fall det å flytte penger, da, fra Norsk Bank til Revolut og fra Revolut inn i Binance, så er det nemlig ingen fee fra norske kroner til Revolut, fordi det går over et Visa-kort, så der er det ingen fee. Og så har du vekslingskursen på Revolut, som er spotpris, så den er nesten ikke mulig å få bedre. Og så kan du bruke noe som kalles instant SEPA-transaksjon inn til Binance. Og den er det i skrivende stund null i fee på. Og det er altså istedenfor da å f.eks. bruke kort, da, ikke sant? Norsk Visa-kort, altså direkte til Binance. For da får du får dårlig vekslingskurs på valuta. Og så er det noen fis. Jeg har sett noen stories her inne som er helt hårreisende. Er det noen som har vært oppe i helt oppe 700-800 kroner i fis, da. Så tenkte jeg at jeg skulle Så var jo planen min, da. Planen min var jo å være skikkelig tøff i trynet og så vise det her i live action. Fordi den her instant sepa, den er litt kul, for den går på 10 sekunder. Og samme er det når du veksler tilbake igjen, da. Så er det bare en fee på 0,8 euro. Men selvfølgelig, den dagen så klarte jeg da også Jeg klarte jo også å trykke feil, da. Skal vi se nå. Og så var det den andre dagen her. Da knela opplegget mitt, da. Men skal vi se om teknikken fungerer. Yes. Der. Så i hvert fall Selv om det var en søndag, så gikk i hvert fall Ja, i går klokka Selv om det var en søndag, så fikk vi i hvert fall klinka inn en transaksjon.
Og den har kommet inn på Binance. Her ser du overføringsgebyr 0. Penger sendt 99. Og de har kommet inn på Binance. Og de står nå de står jo nå på walleten, da. Som euro. Skal vi se om vi kan vise det, da. 2 sekunder. Jeg må bare få trykka at det her er riktig. Trykka riktig. Skal vi se, sånn. Så kan dere få se her. Og der har de kommet inn, da, ikke sant. Så er det fryktelig mange som jeg ser i gruppa, som lurer på hvordan i all verden hvor går vi herifra? Og da er det sånn at grunnen til at jeg likte denne her dot, da, det er for at jeg veit at den er tradea direkte. Her ser dere alle coinsa som du kan ADA kan du kjøpe for i euro. AVAX, Bitcoin Cash, BNB, Bitcoin, BTT, Chili's, Dodge selvfølgelig, Dot som jeg var inne i, Elgran, NY, EOS, Ethereum, en hel haug av dem. Dem kan du kjøpe inn og ut direkte i euro. Hvis du skal ta noen sånne andre coins, så kan det hende at du må veksle den til USDT eller noe annet, da. Være litt stille, ja. Jeg har vesla på besøk, kanskje. Vi er snart ferdig, skjønner du. I hvert fall så skal vi se. Hvor hadde vi datt den? Der, sånn. Så jeg har bare lyst til å vise for de som henger med nå, som er helt nye i faget. Nå er vi da inne på Binance. Og så har vi har egentlig tre ting her. Vi skal ta for oss to av dem. Jeg har lyst til å forklare hva en limit order er, og hva en market order er. Så du vet når en exchange kjøper og selger. Som du ser her, så kan du se at det som er grønt her, kall det bare et bud. Jeg har lyst til å kjøpe hvis prisen blir 29,69. Markedsprisen akkurat nå, den er 29,740, så han får ikke kjøpe den ennå. Men den går opp og ned, opp og ned, opp og ned hele tiden. På samme måte, hvis du skal selge, så kan du gjøre det som kalles et limit salg. Det vil si at når prisen blir 29,945, da ønsker jeg å selge. Så er det ikke sikkert at det er noen som gidder å kjøpe, men hele jobben til en exchange, da, det er å ta alle disse her buda, og så matche dem. Det er egentlig hva Binance gjør. Så når du har en limit order, så kan jeg kan godt gå inn her, kan jeg si det at nå valgte jeg 20, jeg ta her så dere ser det, 29,63. Så kan jeg gå inn her, og så kan vi kjøpe der. Og det som da skjer, er at du får her nede, så får du ei linje her med en åpen ordre. Så ser du da at prisen ligger her nede i venstre hjørne. Det er én måte å gjøre det på. Og det som er greia, når du har lagt inn den limitorden her på kjøp nå, så vil ikke den slå inn da, før prisen er innom. Og så er spørsmålet, nå har vi kjøpt på, skal vi se, hva var det? 29,63. Erna, da lurer på, hva er forskjellen mellom Mirax versus Binance? Altså, Mirax er helt kurant greie, det. Altså, hvis du er helt ny i gamet og ikke har tradet så mye, så er det et fint sted å starte det. De har vanvittig påtrykk om dagen, så det kan hende de legger litt etter når det gjelder kundeserver og litt sånne småsnacks. Men det gjelder vel stort sett alle exchanges rundt om og forbi. Da har du Binance, der har du full pakke. Så hvis du har lyst på det her oppsettet som jeg viste her, hvor man nesten ikke har noen ting fist, man bruker bare litt ekstra tid. Ja, og så har jeg helt til høyre her, så har du også Cold Storage.
Og hvis det her er en sånn pakke, kaller vi det bare pro-løsningen du har lyst på, hvor det er minst mulig fis, litt lengre jobb, litt mer jobb med å sette opp, men når du først har satt opp, så er det egentlig er du all good. Da kan du sende meg en melding. Send meg en melding på Facebook, så skal jeg hjelpe deg med å få satt opp det her, og så skal du få referral links, eller eventuelt om du bruker referral links fra noen andre. Det er helt kurant. I hvert fall hele greia er at du får casha inn og ut, og fort. Og så at du har cold storage, altså at man, hvis du har 100 000 eller 1 million eller hva, altså har et stort beløp da, ikke sant, i kryptovaluta, så lønner det seg å ha coinsa dine på en cold storage. Slik at hvis at for at Gud forby at din exchange, om det er Binance eller Coinbase, skulle bli wipa fra jordens overflate og ikke finnes, så har du muligheten til å ha passe på coinsene. Det er mucho importante, importante. Cold storage. Har du store beløp? Cold storage. Det er safen din. Der kan, altså, om DNB Nord eller Kina eller USA bannlyser bitcoin, ethereum eller hva det enn måtte være, de kan ikke kødde med coinsene dine så lenge du har dem i cold storage. Det er greia. Anyway, tilbake til kjøpinga vår her, da. Til the trading. Bare jeg får vist dere riktig rute, og jeg får meg riktig rute. Anyways, så det som er greia nå, har jeg bare gitt et bud, jeg. Jeg har gitt et bud, jeg, på 29,6, 29,63. Vi kan gå inn på charten her nå og se hvor det er hen. Og da er jo Binance så kul at den har laga sånn stipla grønn linje her. Så i det øyeblikket prisen på denne her dipper rett under her, så får jeg kjøpe. Så er liksom clouet, ja, ok. Kanskje jeg burde ha lagt den helt her nede, for det går an. Du kan bare kan gi et bud her nede, men da er det ikke sikkert at du får den med deg. Eller så kan du tenke sånn at oh shit, jeg er for seint ute. Kanskje jeg er for seint ute. Da kan vi gå inn, og så kan vi kansellere budet vårt. Der. Og så kan vi bruke en annen kjøpsordre. Og den heter market. Et markedkjøp, det er, nå ser dere prisen går opp og ned, opp og ned, opp og ned, opp og ned hele tiden her. Det fins til og med en sånn en kul sak her som heter Dept. Kan du se hvor alle har lagt kjøpsordrene sine her i grønt? Det er noen optimister som har lagt inn kjøp helt ned på 23,44. Og så har du de som ønsker å selge. De har lagt inn sine salg her oppover her. Så noen selger på 31, noen selger på 32. Og de største optimistene, de sitter og skal holde på coinen sin helt opp til 35. Så det kan jo hende det at jeg har bomma nå på den limitkjøpelen, så da tok jeg den bort. Men hvis du da skal drive sånn dollar kost Oi, det var litt feil. Hvis du skal drive dollar cost average, eller dollar average cost kjøp, så finnes det en annen måte her på. Og det er å kjøpe coinsen til den prisen som de er akkurat nå. For hvis jeg går inn her og gønner på nå og trykker buy, så får jeg den for det prisen er akkurat nå. Skal vi se åssen det ses ut. Doink. Der gikk den igjen. Og nå fikk jeg da 3,32 dot for den. Så da har jeg vist dere de to måtene å kjøpe coins på. Og når det gjelder å selge, så er det egentlig bare helt Da er det bare omvendt. Du kan gjøre limit-salg nå, så hvis jeg har lyst til å selge coinen nå for 29,99 for eksempel, så kan jeg ta den, hva blir det, en halv prosent fortjeneste og putte i lomma. Bare husk på dette, det er litt fis inni her. Mange som også spør om én ting til, og det er den her isolated 5x. Det er leverage trading. Med mindre du har peiling på hva du driver med, så ligg unna. Her, jeg kunne nå ha gått inn og kjøpt, jeg hadde jo bare 99 dollar, eller 100 dollar, euro mener jeg. Det jeg kunne ha gjort, er at jeg kunne ha kjøpt, jeg kunne lånt penger av Binance, og så kjøpe for 500 euro. Men det er et helt annet game, altså.
Her er det stor fare. Hvis du ikke vet hva du driver med, så er det stor fare for at du mister pengene dine. For i det øyeblikket prisen går ned, så blir du likvidert, som det heter. Og da blir du bare en del av en rød Wick, og så er saldoen null. Thomas, er det noen innstillinger eller indikator man kan sette på for å se prosentøkning, redusering fra kjøp til nåværende pris? Ja, det er det. Skal vi se her nå. Ja, hvis du lurer på trade-historikken din, da, så skal den være her. Trade. Har det vært det? Ok, det er et eller annet humbug, men i hvert fall du kan se her nede på order history. Så skal den der ligge. Har jeg Nei, jeg har ikke satt på noen lure indikator. Her ser dere hvorfor Binance-siden skal oppdateres. Ah, sånn. I hvert fall, du kan se posisjonen her, og man kan altså Skal vi se nå. Hvis jeg Jeg anbefaler Ja, Chris er en råtass på Iceland Margin. Ja, det er Ja, det er sant, Jesse. Klikk på spot, så dukker den opp. Der er den. Godt tenkt, godt tenkt. I hvert fall, anyway, nå kjøpte vi den for 29,84. Så hvis vi går inn her, og så kan vi på Så at dere kan se, da kan vi gå inn og zoome vi inn og bruke 1 times chart. Og så kan vi finne Har vi på venstre side er en sånn en price range, heter den. Hva var det vi hadde? Hva var det jeg sa? 24,89, var det ikke det? Nei, 29,89. Å, hukommelse er fin bil, da. 29,84. 29,84. 29. Skal vi finne den her? Velger vi tegnete kartet her 29 84 Da klarer vi den. Nei, vi tar den rett. Sånn. Så hvis du da Hvis vi nå Hvis vi på den her charten her nå Nå er det riktignok 1 time-chart, da, men Hvis vi ser 10% økning her nå Og det er jo for dere som driver i aksjeverdenen. Det er jo dere kjempefornøyde med. Kan man swingtrade sånn, da. Når prisen da går opp igjen til hit, så er du fortjeneste. Kommer vi tilbake igjen der hvor vi var før den her fæle dippen? Når vi er på 35, så har vi omtrent det dobbelte. Yes, det var egentlig de tingene jeg hadde lyst til å rase gjennom i dag. Nå er vi allerede på overtid. Vesle er på hos papsen sin, så nå er det leggetid, så vi får nesten følge den. Alle dere som har vært inne på Vipsen og lagd litt kaos der. Det er helt legendarisk. Det setter vi stor pris på. Saken, det går til en god sak. Det går til en god sak. Så hvis du syns det, at dere her Det var godsaker, så send en liten hilsen der. Det går til en stol. Og vi har et par andre ting på teppet også. Jeg har hooka opp med en kar i kryptovaluta-forumet. Som sikkert ser på noe også, hvis jeg ikke tar helt feil. Han har jo drevet med sånn streaminggreier i lange tid, og jeg har jo bare skarve 3 ukers erfaring. Så han sa det var et par andre ting jeg trengte for å gjøre dette her skikkelig pro. Så vi skal dit, vi skal dit. Tusen takk til dere også. Tusen takk, Helge. Ja, den kom Stolen er på glid. Stolen er på glid. Så den kommer. Den kommer. Vi har sirkla inn en stol. Jeg kan legge ut en
Stol 9, brukt PC, stor skjerm, overlays. Ja, den lista der er lang, Jan Kristian. Så behovene er store. Men det som er det viktigste, vi er en community. Alle bidrar etter evne. Så de som bidrar, de kan. Og så bygger vi opp det her sakte, men sikkert. Vi har bare holdt på i 3 uker, da. Så det trenger ikke gå Trenger ikke gå så fort. Men Thomas, jeg skal du får Ja, YouTube. Nei, vi har en plan der også. At vi kanskje etter hvert nå skal kanskje få til en sånn stream, da. Her inne, selvfølgelig eksklusivt for eksklusivt for Kryptovaluta Norge. Og så skal vi slenge det ut på YouTube i etterkant, da. Og jeg har kanalen klar, det er ikke det. Men her må jeg få litt Akkurat sånn som dere får hjelp av meg i kryptovaluta og spør og graver, så må jeg finne noen andre å gnage høl i øret på. Så med det så sier jeg tusen takk for meg i kveld. Det er som alltid kjempekoselig å sitte her og prate og se dere. Fullt liv i chatten. Så ha det godt. Vi tales. Da er det leggetid for de små her. Ha det godt, da.